Som strømprodusent vet du at prisene varierer mye fra dag til dag, og at enkelte timer i døgnet er mer lønnsomme enn andre. Fint! Men det som er verre å holde styr på, er hvordan andre forhold der ute påvirker prisen du får. Vind- og solproduksjon, pris på kull og CO2-kvoter, kjernekraft, alt påvirker prisen din. Og hvis du i tillegg hadde oversikt over de klimatiske forholdene rundt om i Europa, da kunne du fått bedre betalt for strømmen. Ganske mye mer, faktisk. Vi i Skagerrak Kraft, vi har den oversikten, og vi deler den gjerne med deg. For mens den faktiske produksjonen kan se slik ut, kunne den sett ut som dette, dersom vi fikk optimalisert den for deg. Den forskjellen der kan være helt opp til 30% den. Og hva 30% ekstra på bunnlinjen din betyr? Ja, det vet du best selv. Skagerrak Kraft er en av Norges største kraftprodusenter, og i tillegg hjelper vi en rekke småkraftprodusenter med alt som skal til for å få strømmen ut i markedet til best mulig betingelser. Vi forteller deg gjerne mer om hvordan du best kan optimalisere din produksjon. Skagerrak Kraft, totalleverandør for norske strømprodusenter.